Hei og velkommen. Hvis du ikke vet hvem jeg så heter jeg Kristin, og jeg elsker alt som har med sminke, hår og hudprodukter å gjøre. Hver mandag så tester jeg, eller jeg snakker om et produkt som har med spa og masker og sånt å gjøre. Slik at jeg kan hjelpe deg til å få en bedre hjemmespa-opplevelse. I dag så skal jeg teste en hydrogel face mask fra Skin Treats. Det tea tree oppi. Denne masken ligger da, en sånn hydrogel maske som ligger i serum. Denne masken kjøpt på normal til ca. 60 kroner. Hydrogel et materiale som trekker til seg og kan holde på store mengder med væske. Denne masken så full av væske at den har blitt relativt tykk, noe som gjør at den litt vanskelig å påføre enkelte steder. Heldigvis drypper det ikke serum fra masken. Selv om jeg har et lite ansikt, synes jeg at det godt kunne ha vært større hull til munn og øyne. Masken inneholder ingredienser som tilfører fukt og som hydrerer huden. Resterende serum som i pakken påfører jeg hals, skuldre og armer som en bonus. Siden serumet inneholder tea tree, som i seg selv en god ingrediens, vil det naturlig inneholde linalool, som et stoff mange reagerer på. Siden masken så full av serum, så har den blitt tung, og det gjør at den glir litt. Derfor bruker jeg en silikonmaske over, som laget for å holde sheet masks på plass, i tillegg til å forhindre at de søler serum. Det greit å være klar over at det først konsentrater på 2,5-10% tea tree, at det gjør noe forskjell på huden. Og her den under 1%. Alt i alt får masken plusspoeng for prisen, og at den gjør det den skal, nemlig hydrere huden. Den får minuspoeng for størrelsen på hullene til øyne og munn, og et kjempeminus for at allergener ikke oppført på ingredienslista. Dette en maske jeg anbefaler dersom du føler du har dehydrert hud, og du tåler linalool.